jeg satt på nettet hjemme og jobbet med noe et eller annet, og så kom det opp NM i filmtitting, og ba, ja, ja, det er fint. Ja, hallo, ja, jeg skal nå helga. Nei, ikke sånn som jeg kommer på. Nei, for vi skal til Grimstad og se på film. Ja vel? Det var egentlig en plan om at vi skulle sove litt før, men vi fikk jo ikke sovet så mye den natta før vi begynte. Vi var jo fremme i Grimstad 3 timer før det begynte, og var sånn, nei, vi kunne jo sove 3 timer til. Vi hadde jo med denne inn, og så hadde vi med to-tre basketballer. Bare for å liksom ha noe å lege med. En sånn en. Gå vekk! Slutt! Men denne her brukte han ganske... Ja, du er redd, du er. Han tar ned. Sånn gjorde vi mye, da. Han gjorde mye. Han hadde nes og tunge og albu og fua og øre og brystvort og alt sånt. Og så var det jo den sitronsaften da, som egentlig var kongen. Det var en vi fikk jo masse folk som satt og så på oss på nettet, som ga oss tips og råd. Og vi hadde egen Facebook-side med grupper, og liksom folk var inne der og hjalp oss, og vi chattet med folk. Og det var en lastebilsjåfør som sa at han brukte den på natta. Vi kjørte på natta lenge sånn. Hvis han kjente han begynte å bli døsig, så tok han liksom en sprut langt inn i gangen sånn. Og så da våkne du, og det gjorde du. Hver gang du kjente du begynte liksom, å faen. Så var det liksom, og så. Vanlig sunn mat. Det var det som liksom, vi fant ut at det må være det som gjelder. Så vi kjøpte mye frukt, banan, druer, i stedet for disse her energidrikkene. Men vi så jo de andre lagene, de satt og pimpet mye på det. Men jeg tror vi i løpet av de timene vi var der, så kanskje vi hadde 4 stykk på oss det. Ja. Når vi var, altså når du har vært våken så lenge, så blir man jo litt sånn her tullet opp i... Hvor er vi hen? Hva er det egentlig vi holder på med for noe? Og man får vrangforestilling om det ene eller det andre. Bjørn Even sto plutselig bort i et vindu der. Han trodde han var på fjellet. Han trodde han var på tur i skogen og hadde skutt en elg og skulle partere den elgen. Det var helt vilt. Så ble jo vi livredde for, hæ, du er på fjellet, hva er det du snakker om? Da snappet jeg ut deg, for da var jeg allerede i en sånn halv isolasjon. Jeg var helt... Der var det i hvert fall plutselig en McDonald's. Det har aldri vært en McDonald's der, men jeg trodde det var en McDonald's der. Og jeg var på den McDonald'sen sammen med en sånn der... superstjerne basketballspiller. Og så plutselig så inn på den McDonald'sen så kommer Bjørn da, i mitt hode. Og det er helt på ordentlig. Så stilte han seg over rekkeverket på McDonald's der, og så... Oi, Bjørn! Faen har du vært denne tida? Jeg var på fjell og kuttet elg. Og da var det sånn, da fikk jeg helt panikk, og så bare snappet jeg rett ut av det, og så plutselig var jeg tilbake igjen i det rommet. Når du har vært oppe så lenge, så begynner liksom ting og litt film og virkelighet og... Hva du tenker på, du begynner å fly litt sammen. Hvor mange filmer så vi? Jeg tror det var 43. Ja. Ja, det var rett rundt 40 filmer i hvert fall. Rett rundt 40. 43 filmer så vi. På men, 73 timer. Vi var jo to lag. Det var vårt lag, og så var det disse her krigsskoleguttene. Det var Sandefjord. Som hadde dette vanvittige stålopplegg og bla. De var så tøffe og kule og barske militærgutter. Mm. Og vi bare, ikke faen om vi skal la de jævla byfisene slå oss. Det som er litt gøy med det, det var jo det at du hadde, for å si det sånn, det kom en periode hvor du plutselig ble vanvittig trøtt. Det er sånn at du sitter liksom der og sier, nei, nå må jeg ikke sovne. Men klarer du, liksom, det kan være fra 1 time til 3 timer, eller lenger, så er du kjempetrøtt. Og når du har kommet over det, du kan si hva vi kalte det, kneikene, ja. Når du kom over de 3 timene, så er det akkurat som du just hadde stått opp igjen nesten. For det er akkurat som du lurer kroppen til å si, nei, jeg skal være våken. Selv om kroppen vil sove, så da går det greit igjen lenge. Så du har en sånn periode hvor det er vanvittig tungt å være vågen. Men vi vant når det var 71 timer og et eller annet minutt, 42 minutter. Ja, det var noe sånn. Da vant. Og så fant vi ut bare for at vi skulle vise hvem som var best, så vi en film til. Ja, vi skulle over den der 72 timer, sånn og 3 døgn. Da satt vi, ja, og da satt vi jo Norges rekord. Ja, vi satt Norges rekord i å være vågen. 73 timer, 38 minutter. Ja. Det ble da, interessant.
Det må du se. Jeg kan se 10 filmer der nå. Jeg kommer aldri til å sove mye av vinden. Det gikk fort, da. Slapp av litt av. Den beste vi så. Med Liam Neeson. Hæ? Hvilken var det? Taken? Ja. Ja, Taken var kjempebra. Taken. For da var vi vågne. Ja. Jeg har sett den før. Ja, det var bare... ja, sikkert flere bra filmer. Ja, jeg kan spesielt huske Sohan. Sohan, ja. Den lo vi så jæklig, ja. Den ble så vidt det aldri har vært så gøy, den filmen. For vi var så overtrøtte, ikke sant? At du, alt var jo bare kjempegøy. Rulletekst, etter hver film var ferdig, så reiste vi oss opp. Og så var det liksom sånn, rulletekst, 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 rulletekst.